Lyst til å ønske velkommen. Vi hadde litt grann tekniske problemer som nå er fikset. Velkommen til dette seminaret som dreier seg om evalueringen av planlegging, organisering og styring av arbeidet til Norge i forbindelse med Syria-konflikten. Krisen i Syria er en enorm samfunnsmessig og menneskelig krise. Bare inne i Syria så er 8 millioner mennesker på flykt. Over halvparten av befolkningen har behov for humanitær bistand. Et stort antall syrere er på flykt utenfor sitt hjemland. 1 million i Libanon, 2 millioner i Tyrkia. Norge var tidlig ute med å støtte arbeidet i forbindelse med den konflikten. Og i perioden 2010 til 2015 så har Norge brukt 3,5 milliarder kroner i denne sammenheng. Bare mellom 2014 og 2015 så ble den norske støtten doblet, og det fortsetter de neste 4 årene. Som dere kanskje husker, så lovet statsministeren i forbindelse med konferansen i London at Norge ville støtte med 10 milliarder kroner over de neste 4 årene. Evalueringsrapporten, som vi vil høre nærmere om i løpet av dette seminaret, peker både på styrker og på forbedringspunkter når det gjelder den norske støtten. Og det er det vi skal snakke om her. Vårt mandat som evalueringsavdeling er å vurdere relevante sider av norsk utviklingspolitikk ut fra en vurdering av risiko, vesentlighet og egenart. Og arbeidet i forbindelse med Syria-konflikten oppfyller alle disse kriteriene. Så derfor så har det vært naturlig for oss å se på dette. Men altså, det handler ikke om resultatene av det norske arbeidet, men det handler om hvordan det er tilrettelagt for å nå resultater. Hensikten med evalueringen er å finne ut hvordan vi kan bli enda bedre. Både i forbindelse med arbeidet i Syria, men også i forbindelse med andre tilsvarende kriser og konflikter, som det etter mest sannsynlig er det vi kommer til å gå mer inn i. For å få en bedre strategisk føring, bedre koordinering. Hva skal til for at UD endrer seg? Det er noen av de spørsmålene vi vil ta opp i løpet av denne dagen. Dere har sett programmet, så jeg skal ikke si så veldig mye mer enn det. Kanskje bare at mitt navn er Per Øyvind Bastø, og at jeg er leder av evalueringsavdelingen. Men nå skal jeg overlate ordet til en meget erfaren seminar- og debattleder, Geir Helgesen, som har sin bakgrunn ikke minst i NRK. Så Geir, ordet er ditt. Takk skal du ha, og hjertelig velkommen alle sammen. Først en sånn praktisk ting. Hvis det mot formodning skulle bli behov under konferansen til at vi må forlate rommet, så er det en dør bak der, merket med et grønt lys, og det er en dør der, som vi da kan bruke som nødutganger. Gangen i konferansen vil være at først vil rapporten bli presentert av den som har ledet arbeidet i det teamet som har skrevet rapporten, Dr. Julia Betts. Og så vil det være panel på 5 deltakere som skal kommentere og bli utspurt. 2 av deltakerne i dette panelet, statssekretær Tore Hattrum fra Utenriksdepartementet og Anniken Huitfeldt fra Arbeiderpartiet, som er leder for utenriks- og forsvarskomiteen på Stortinget, de vil ha en veldig kort og presis, kanskje også provoserende for alt jeg vet, innledning til spørrerunden der de 5 skal være med. Jeg skal komme tilbake til de 5 når vi nærmer oss den delen av møtet. Så er det slik som dere ser at rapporten finner dere på nettsidene til Norad.
Konferansen blir også streamet, og derfor er det kamera her og godt med lys. Den blir også streamet på Norads nettside. Og så kan dere bruke en Twitter, hvis dere vil, på hashtag SyriaEvald. Noter dere skrivemåten. Hvis dere ønsker å kommentere underveis, så kan dere ha mulighet til å gjøre det, enten underveis eller etterpå.